Så oppgave 11. Hvor mange sider må du ha for å få en sirkel? Ja, det er jo sånn matematisk lurespørsmål på et vis. Vi har jo 12 sider på den, vi har 6 sider på den, 5, 4. Så hvis vi fortsetter oppover, så bør vi jo lage kortere og kortere sider, flere og flere sider. Men egentlig så vil vi aldri kunne få en sirkel ved å bruke mange kanter. Jeg kan prøve her med 50. Hvis vi trekker det her litt ned da, ser du at den ligner enda mer på en sirkel enn den forrige, men vi vil aldri helt få en sirkel hvis vi holder på med sånn mange kanter. Det vil bare bli mer og mer likt en sirkel det vi får. Så hvis det var en av elevene som prøvde med et veldig stort tall, og da krasjet også GeoGebra-programmet. Så vil aldri få en sirkel ved å bruke mange kanter, men du kan krasje GeoGebra ved å prøve. Og ikke fortvil, for GeoGebra, som det som vi brukte, det er ikke noe farlig hvis det krasjer, for det kjører opp på operativsystemet i en sånn egen boks, en såkalt Java-boks, og den vil ikke aldri kunne skade Windowsen som ligger under her. Men svaret på den her er at vi vil aldri kunne lage en sirkel med regulære mange kanter. Men vi kommer nærmere og nærmere jo flere sider vi har i mange kanten. Det merkelige svaret på den oppgaven. Vi får lagre den.